Hjertelig velkommen tilbake til coverage av Bogo Boys. Vi er på back nine av Sandnes Open 2022, runde 3. Kall det hva du vil, lead card. Ja, vi er klare, Edvard, er vi ikke det? Jo, det vil jeg si vi er. Vi er jo i Sandnes, som sagt, og vi har sett et ganske... Jeg holdt på å si forstyrret vær, jeg vet ikke helt hvor jeg fikk det, men ganske dårlig vær, ja. Det var det jeg skulle frem til. Ja. Så spillet har vært litt sånn så som så, men Espen hadde en ganske hot start og hentet en ledelse på Yngve, men som vi ser så er det ganske jevnt. Stemmer det. Kristoffer har hatt en litt røff runde, men det har vært litt sånn generelt litt røft for alle. Ja, det blir fort det når det er regn og vind og det som må til, så blir det fort sånn, men ja. Vi håper på litt... bedre scores, kan vi si det sånn. Ja, det er mye å håpe på back nine, men vi får vel håpe. Ja, hull 10, par 436 meter. Dette er vel det vanlige, et vanlig hull på Sandnes. Ja, det er det. Da du først vil lande rundt her, for da å ha et innspill til kurv, det kan være ganske vanskelig tidvis, eller du ja, kan ha et ganske mye, enkelt innspill. Ja, det er mye trær å treffe her, og... Jeg tror de fleste, altså de kan overleve med en par her. Hvis ja. Du går for hullet med en par, så er det helt greit. Vi ser Yngve, han slipper den litt tidlig og... Gjør egentlig en feil du ikke ville gjøre, for det er vanskelig ut på høyre siden. Ja, det er det. Såpass brå, eller skrå vinkel ned til høyre, så du skal slite egentlig med å få så mye ut av neste kast, ja. Holdt jeg på å si. Det ser ut som midrange her. Det er et ganske smart spill. Ja. Og han gjør det nesten veldig bra, men får den litt lav. Ja, du vil gå litt høyere og gå over kanten der, så har du... Da ligger du ofte bra. Så ligger du greit. Litt mer offensivt her, kanskje. Jeg tror han kaster en FD her. Får skippen og ligger ganske bra der. Skal i hvert fall ha noe, men som sagt, det er jo ja, det skal... alltid vanskelig, eller kan fort bli vanskelig her. Ja da, men det skal litt til å lande midt i fairway her, for det er så mye, altså det er så skrått og mulighet for å rulle og diverse. Ja. Så Espen ligger egentlig veldig bra der. Midrange, så lenge han ikke går alt for langt inn, noe som det så ut som han gjorde, så skal det være greit. Ja, han gikk et stykke inn, men... Det er nok ganske... Han skal nok få kjenne at han ligger der inne. Ja. Hvis Yngve her ligger rett ved siden av mandoen. Jeg vet ikke om du nevnte den, men... Nei, jeg nevnte ikke mandoen. Den er mulig å bomme, men den skal, skal være grei. Yngve lander også ganske mye bedre enn det jeg så for meg. Ja, så, han gjorde det. Så trekker tilbake alt jeg sa, Yngve. Får den her fra Joachim? Ja, den fader litt tidlig, men... Lander greit. Kommer seg vel et stykke, ja. Kristoffer her. Er det en fiber, vet du? 16, kanskje? Ja, kanskje. Vet ikke. De er ikke dumme. De er ikke dumme, de. Får veldig mye lengde ut av den. Ja, kommer seg langt fram i fairway og har faktisk en birdie look. Ja, han har faktisk det. Det er en lang putt, men... den er mulig å sette. Yngve treffer... tre. Treffer tre. Har en litt vanskelig par nå. Yngve kaster er ganske god på sånne touchy... flippy puttershot. Ja, han er det. Så det så ut som noe av det han prøvde på der. Det var nok det. Mye heis. Espen prøver egentlig bare å komme seg lenger frem i fairway. Ja. Ikke gjøre noen store feil, for da ser Yngve allerede rot litt. Ja, der han ligger så kan du ganske greit spille safe for par, men det så ut som han gikk litt for det, Espen. Joachim... gjør vel den feil han ikke ville gjøre, egentlig. Ja. Espen her har jo en lang bølluk da. Han har det. Han gir den et run nå. På toppen. Sklir av kanten og... Nå har han faktisk en liten tester for par her. Men et veldig bra run. Ja, det var det. Yngve, dette er for par. Det er for par, ja. Fantastisk putt. Yngve har veldig sånn effortless putt. Ja, det er helt minner fantastisk. Minner egentlig litt om forehand. Veldig noen, ja. Bare mye håndledd. Ja. Det er veldig, veldig deilig å se på da, rett og slett. Får til og med et replay også. Det er ikke dumt. Ja, det er fortjent. Flikker den bare ut og får... Ja. Rett i. Det var... Stremt mye lengde på det. Den så egentlig i kurva helt siden, helt fra en putte, så det var...
Det var ikke noen overraskelse for han da. Nei. Men en veldig god putt. Joakim her. Åh. Nesten i tre det. Tre gode runs nå. Var vel kanskje parputten, så... Det var nok det. Kristoffer med birdie. Åh. Oh. Litt for langt til venstre og litt høy, så chainer det ut. Ja, vi fikk fire gode, veldig gode runs her fra litt forskjellige avstander, riktig nok, men... Kan ikke klage på det. Nei. Espen, akkurat kort. Ja. Tar nok en ganske sur bogey. Spilte hullet ganske greit. Sånn. Er nok enda surere med tanke på at Yngve savet paren. Han regnet vel kanskje ikke med at han skulle få par fra... Fra de to første kastene, men... Nei, det var et godt putt. Par på Kristoffer. Helt greit på det der. Så er det to boger. Ja. På de to andre. Så har vi hull 11. Det er gjort om fra par 4 til par 5. Du kaster først et kast... Ja, du vil bare så langt som mulig, men helt rett. Mm. Og så er det vel... Du hadde vanskelig til discgolf. Helt rett. Det er jo det. Så har vi et andre kast som du vil over trærne, egentlig. De fleste vil det. Det var vel en liten fairway her. Ja, så du kan spille safe der, men de som vil gå for eagle, som er mulig på det der, ja. De må nok gå over tre. Mye trær å treffe, og small fairway egentlig hele hullet. Så her gjelder det å ikke treffe trær, og bare holde seg midt i fairway. Det var vel eagle... På det hullet, var det det? Ja, vi ser en av de som hadde i kamera her nå. Nikola Hagen hadde en eagle. Ja, så han har allerede fått, kan vi se om lead card. Ja, det er mulig. Kan få seg en eagle. Yngve... Han landet litt for langt inn til venstre der. Ja, han skal slite godt med å få seg en eagle derfra. Kristoffer også gjør jo feilen. Treffe trær ut til siden. Det gjelder egentlig å bare komme så langt ned som mulig her. Ja, vi ser Joakim, han går rett og slett en midrange. Det er ikke dumt, men turner den litt for mye over og kicker vel helt greit. Kanskje litt for mye til venstre, men han skal ha en mulighet for både birdie og par derfra. Muligheter er alltid bra. Det er bra med muligheter. Ja. Espen her. Regner med at det er en FD eller et eller annet sånt. Jeg vil nok tippe det en FD, kanskje noe litt raskere, jeg vet ikke. Ja. Der ligger han i hvert fall med en mulighet for eagle. For hvis han har arm nok, så kan han kaste over, og da... Ja, har Espen også. Han spilt ganske offensivt til nå, synes han jeg, det. Denne runden der. Så vi kan fort være, vi ser en eagle run, i hvert fall. Kan godt hende det. Kristoffer kommer seg et stykke fram. Ja, treffer et tre. Det er veldig lett å gjøre den feilen han gjør. Han går fra den ene siden. Ja, går fra den ene siden til den andre. Men der hvor han lander nå er det ganske åpent, så det skal gå fint. Joakim er det vil ha mye lengde, ser du? Kaster en flex. Han går rett og slett litt for langt, fordi hvis du går for langt her så har du ikke noen vinkel til kurv. Kutter av vinkelen litt. Ja. Ja. Så han må nok bare legge seg opp og spille for par resten av hullet nå. Kristoffer her med en veldig fin spike forehand. Ja, helt fantastisk. Tobias meget overrasket fornøyd. Ja, han godkjenner den da. Han godkjenner den, det er sånn det skal være. Ser Yngve her med en backhand. Ser ut som at han går litt offensivt. Han har en driver i hånda og sikter høyt, så jeg har ikke helt bestemt seg, ser det ut som. Men ser ut som han går for backhand her. Ser ut som at han sliter litt med footinga der. Føring. Lander vel akkurat der Espen ligger på. Ja, det er vel nøyaktig, samme sted nesten. Ja, litt lenger fremme. Ja. Espen der går høyt over. Er det her en eagle run, eller? Nei, det er ikke det. Han går alt for langt til venstre, egentlig. Han hadde ikke noe vink... Eller, tre sto liksom i veien. Ja. Det tre vi ser til venstre der. Så den lander midt i treet, i tykkeste skogen. Så han skal faktisk slite litt derfra? Ja, men jeg tror han kom godt nok fram til at det kan enn han har noe. Men, jeg tror ikke det blir lett, for det er tett med skog der inne. Ja. Jeg synes Joakim er akkurat det vi sa. Han spiller seg bare opp og til fairway her og spiller for par. Kaster han en putter? Det er nesten ut som Det er vel noe sånn putter eller midrange. Ikke så dumt.
Slipper den bare litt tidlig. Ja, det er ikke lett med de der trange fairways da. Det er jo alltid nei. Sånn det er, irriterer med sånne der trange fairways. Ja, vi er kjent med det, Edvard. Prøver å treffe sånne trær og sånn. Ja, det er noe med det, ass. Kristoffer, gjør det samme. Ja. Vinkelen ble litt krapp. Ja. Det kommer seg godt frem her. Ja, han gjør det. Da putter jo faktisk for en birdie, gjør han ikke det? Ja. Så ikke tar helt feil. Putter vel kanskje for par, når jeg tenker på. Er det par han putter ja, for? Ja, nå ble jeg litt usikker her, men hvis her ser vi i hvert fall Espen. Åh, han hadde faktisk en luke der, Espen. Ja. Og putter seg, og kaster seg til en putt for birdie. Joachim spiller seg bare til kurv her nå. Samme vil vel Kristoffer. Ja. Oi, det var en liten Tobias Kjølberg inn i kamera. Liten Tobias Kjølberg i kamera der. Yngve for par. Setter den kontant og fint. Ja, det var vel fina, som man sier på Sandnes dialekt. Ja. Det er viktig. Vi lærer jo litt uttrykk da. Vi gjør det. Espen her med en sterk birdie, må jeg si. Jeg hadde ikke forventet det etter det andre kastet han hadde. Nei, stemmer det. Men han sikrer birdien og tar et kast fra Yngve. Han gjør det. Kristoffer får en lei double bogey, og Joachim får en bogey. Helt greit spilt hull av gutta. Ja. Hull 12, det er vel et originalt Sandnes hull, men med litt annerledes OB. Her har du en... Ja, det er både litt mer på venstre sida. Fjerna bak. Men fjerna bak, stemmer det. Så det, i min verden så høres det litt enklere ut. For den OB, så den OB-linja du ser bak der er ikke i spill. Den er ikke i spill. For den kommer fort. Ja, det er lett å gå for langt her. De 80 meter er... Føles kortere ut enn vanlige ja. 80 meter. Ja. Liten sånn flippeputter. Må bare bremse. Ta tur ned trappa, men... Sånn som der hadde du nesten hatt en OB. Jeg tror han hadde logget god der til vanlig, men... nå trenger han trenger ikke å tenke på den nå i hvert fall. Nå skal vi stoppe og snakke om den OB-en. Ja, vi må... Var det en... X3? Så nesten det var i hvert fall en putter eller midrange, men går nok OB der, Yngve, dessverre. Den ser litt høy ut fra Joachim. Men OB-linja svinger litt mot venstre på slutten der. Ja, ikke så mye, men den litt grann. Ja. Men det feder nok litt for mye der for Joachim. Samme med Kristoffer. Han går litt for langt til venstre og lander OB. Ja. Sånn som været roer seg litt. Det er ikke samme regnværet. Nei, regnet har sluttet. Eller det er litt sånn små duskregn. Ja. Men... vinn er det fortsatt, det ser vi. Ja, Joachim her kan jo gi den her et lite run. Han har litt sånn type putt at det er mulig for han. Ja. Men han velger seg å legge seg opp. Ja, han er det smarte. Ja. Hvis ikke du føler deg helt sikker på at du skal sette putten, så er det som oftest lurt å legge seg opp. Stemmer det. Espen der kan ta to strokes på karet. Man bare velger å gjøre også. Ja, det er sterkt putt, ass. Veldig, veldig pen putt. Ja, det er en meget bra putt. Og ta vel et par kast på Yngve her også. Ja. Fin spinputt. Liten hopp frem der. Ja. Så det er en liten stepper. Ja da. Veldig pent. De er deilige å sette. Ja, de er sånn du... Når du kommer til disken, så er det sånn... Kan jeg sette den, eller er det for vanskelig? Så bare sette den, og da... Det er en deilig følelse. Det er ikke dumt i hvert fall. Her var det noe skriking i bakgrunnen som Kristoffer ble litt overrasket over. Ja, jeg skjønte ikke helt hva det var, men... Nei. Det så han putte heldigvis før skriking kom. Ja, det ble en birdie på Espen, og så ble det bogey på... En haug med bogey, men... Ja. Når man går i jobbet, så skjer det fort. Ja. Hull 13, par 3, 60 meter. Ganske straight forward. Du kan ikke kaste veldig breit her, ser det ut som. Eller nei, det her, det her er et nytt hull som du kaster til en sånn... type sånn practice-kurv som curve. Står rundt der, men det er en øy, ja. Ja, det er en OB-øy. Det er viktig å få med. Eller hazard-øy, da. Ja. Og så er det store treet til høyre som... gjør at backhand blir litt vanskelig hvis Espen går for den, men
finns väl ett det er, ser ut som en hajs ruter där. Ja, du kan gå, men det är nu med vinden så är det lite riskabelt. Men ja, vi ser Espen här träffar det treet. Vise känslor då. Det betyder ja. Det betyder nog. Yngve går for en spike. Det är egentligen ett play jag liker ganska gott. Men han det fejlar lite för mycket, blir väl tagit lite av vinden och går hazard. Går i hazard. Så det alltså 60 meter rätt fram, det hörs väldigt lätt ut, men när det är en hazard så kan bogen fort komma. Ja, massa vind då. Här ser vi den hajsen ute då. Den ser väldigt bra ut. Ja. Det får låta att säga att den var og... Ja. Väldigt pent av Joakim här. Kristoffer till slut kastar en forehand. Ja, lite samma som Yngve gör. Sett att han har väldigt god forehand. Åh, han går nästan i den och två ace runs. Ja, det var inte dumt. Två spelare som har haft lite rough backline till nu som nästan sätter isen. Han tap in birdie på bägge två. Det hade varit fint att få på kamera. Ja, det hade inte varit dumt det. Både för Borgo Boys och spelaren. Espen putter sig väl ger ett run, men ja, han gjorde väl det, men ja. Ingvar väntar kanske på någon tur, går det bak där lite vind. Ja, lite skyr. Koncentrerar sig här. Ja, skyller lite på kurva. Jag kan skönja det lite för det är en helt ny kurv. Det är en lite annan kurva än det jag har playat. Ja, det är en ace-up kurv. Det är för i alla fall. Ser helt grejt här fram, men ja, den catch, det är väldigt lätt. Lette chains så den catcher inte så lag med chains også, ser det ut som. Ja, den catcher inte så bra på vänster sida. Så jag känner Yngve, men putten kunde varit mer i mitt. Nei, jeg tror han var mer missnöjd med sig själv än själva kurvan. Ja. Så där var det. Det blir en bogey. OB-bogey på Yngve och men tapar ingen kast till Espen då. Det gör jag inte. De två andra hämtar kast då. Det gör de. Her har vi hull 14. Det er egentlig det samme hull som er til vanlig, bare at de har puttet på en mando. Ja. Så her må du gå mando, eller du må gå til høyre for mando. Så forehand er ikke, eller forehand spark er ikke noen option. Nei, det er men, kanskje ikke Yngve sin favor i hvert fall. Det er ikke fordel for Yngve, men ellers så er jo hullet helt likt som vanlig. Ja, veldig kult hull. Lite, ja. Sånn lite gap du må treffe. Ja, gjerne hadde også flippet litt opp. Ja, du vil jo. Det er et stykke opp til kanten her faktisk. Så du 90 meter, det høres litt kort ut. Men det, du må dra på litt. Sikkert ikke så kort ut, altså. Og da er det lett å bo med den mandoen. Det er vel ikke noe OB sånn. Nei, ikke noe spesielt. Jeg tror det er OB bak og kanskje litt på venstre siden. Men det, jeg tror ikke det er noe som skal være mulig å treffe for de gutta her. Ser vi Kristoffer vil kanskje litt mye. Ja, det var en del spillere som gjorde det her i løpet av turneringen. Men på forrige Sands Open i hvert fall, så var det jo ingen mando. Nei. Så hvis du ville spille det safe, eller bare ville ikke tenke på skogen til å gjøre det, så gikk du bare rett frem, enten forehand eller no turn over backhand da. Ja, hvis jeg Yngve og Espen bare legger seg inn til kanten der, det er faktisk litt tricky, for at den kanten er såpass høy. Ja, så du hvis ser du ligger, ikke kurv. Du ser ikke kurv, og så må du liksom kaste. Ja, hvis jeg Yngve løser det ganske bra her. Men du må liksom kaste ganske høyt for å komme over. Ja. Så det er ikke så lett. Hvis jeg er nesten på høyde med Espen her, så du må liksom kaste. Åh, gir det et run der. Den så jeg i. Ja, det var han går heldigvis ikke så veldig langt. Han blir liggende greit der. Kristoffer, det er vel parputten. Åh, oh, nydelig putt. En putt han velger å sette, det ja, utenfor skjønner jeg. Ja. Veldig lurt. Ja, det kan være greit å sette putt iblant. Ja, Joakim for birdie. Ja. Eneste som kom over kanten. Litt lav putten. Ja. Ikke noe krise det. Men nei. En birdie han gjerne ville hatt. Det blir vel par på alle mann her. På de gjenværende, så er det det de ligger an til. Ja. Nice caddy der. Caddy er alltid greit. Caddy er ikke dumt. Setter den. Ja, det blir par på Allemann.
Betong, rett og slett. Ja, god gammelaks betong. Tommel opp fra Kjellberg. Og her er vi på hull 15. Som er helt likt. Det er helt likt, ja. Det er helt likt. Det er enten en turnover, putter, mid, driver, distance, hva du vil. En backhand, eller en forehand. Ja, det fleste kaster vel forehand her, egentlig. Ja. Men jeg vet ikke om de har kanskje fjernet noen OB på venstre side der, eller om... Det var vel på Sandnes Open i fjor, så tror jeg det var... Da tror jeg det var OB venstre. Ja, at du på en måte, hvis du pushet forehand for ja. Straight, så gikk du ofte OB. Men det er oppe et kurver, da. Det er det. Det gjør det litt vanskeligere. Dette er vel vanskeligere. Et av de litt sånn... På den originale layouten, et av de litt nyere hjula. Ja. Se her, ser vi en turnover backhand med en gang. Ja, det vi gjør faktisk ikke. Så det ut som en atlas, eller et eller annet sånt. Så, jeg vet ikke. Men det her er jo et av de lettere hullene på back 9, så her vil nok de fleste ha en birdie. Ja, vi vet jo at det er mye bra forehands på det kvar der. Ja. Hullet er spiller faktisk som det neste enkleste hullet. Ja, det gir mening. Det kan jeg forstå. Får vi en forehand fra Espen også? Det er lite, ja, det er vel... hvis vi ser på statistikken her, så var det jo to boger. Nei, to dobbelt og 13 boger. Ja, det var... Men i hvert fall 22 par, og det er ganske, ganske mye. 12 ja. Birdier har vi også, så... du vil nok ikke ha noe mer enn par her. Nei. I hvert fall ikke for de gutta her. Yngve hadde vel egentlig... Det er hullet for Yngve. Det er det. Men han treffer det treet midt i, og... Gi seg selv et vanskelig... Men jeg må vel gi han cred for å runne den der. Det ja. Har faktisk en trikk i powerput derfra nå, så... Ja, han må jo ta... Han ligger jo tre kast bak Espen nå, så han må jo begynne å ta litt kast på Kasper. Ja, føler vel litt på den at han må begynne å hente litt. Ja. Åh, nydelig birdie fra Joakim. Vi har fått noen ganske fine putter, vil jeg si, fra Joakim. Ja, Joakim har hatt den. Ja. Generelt fra Carl. Ja, det har vært mye bra putter. Mye pent å se på. Ja, ja. Så det er vi fornøyde med. Til og med instant replay. Det er alltid deilig med replay. Ja, det, da vet du at du har gjort noe bra. Ja, som generelt for oss også. Vi får se det på nytt. Ja, ja, det er deilig å se på. Sniker seg over. Ja, den. Midt i. Tough gauge og bare hoppa i kur. Det er nydelig. Ikke dumt. Ser du? Turn over backhand, vet du? Ja, det var... Den ga en birdie, den. Ja, det gjorde det. Ser Espen her. Er det premiumplastikdisk? Så det er nesten ut som han pleier å putte med P-tour. Men kanskje han velger noe litt mer... Vil kanskje ha faden? Eller, ja, kanskje heller fade. Ja. Vi har noe oppi. Så. Her putter han med vanlig putteren sin, og... Ja, bommer den. Setter den litt lavt, ja. Ja, da blir det bogey på Espen. Den sniker seg inn fort. Det er putting, vet du. Det er... Ja. Hvis Yngve setter den her nå... Som for så vidt er ganske vanskelig, for han gikk et stykke forbi. Fikk vel ikke den poppen og kraften han ville på den. Nei, han blir litt slapp på den putten. Og han plutselig en vanskelig bogeyputt der. Det var vel egentlig her han ville hente litt kast på. Ja. Høyt høyre. Jeg har hørt at han har slet litt med putten i det siste. At han ikke har vært i samme putteform som han som vi vanligvis ser han i. Men ja, vi må kanskje si da at Yngve er vel defending champion fra Sandnes Open. Ja. Så han spiller bra på Sandnes og har gjort det før. Men det er i hvert fall på hull 16, om vi står på snakken. Det er nesten identisk som det hullet som pleier å være der. Men som jeg har forstått, så er det lagt til en hazard OB, eller vanlig OB. Det er en hazard på... Til høyre, oppe ved kurv. Så du må ikke tørne noe for mye over. Vi ser linja gå tvers over den veien her, og så går den bare rett frem. Så du... Men du har ganske god plass. Drone er i hazard nå, så du kan fort lande i hazard, men... Så du helst setter puttene sånn som Tobias Skålvik og Tobias Kjølberg gjør der. Ja, han bor med den siste da, men... Det trenger jeg ikke si noe om. Nei. Men putten må settes. Nå er det Joakim på tiden, og så er det faktisk at Joakim og Yngve er jo likt etter en doble der. Ja. Espen har en 4-strokes-størrelse, noe som er ganske komfortabelt. Nydelig kast fra Joakim her. Går litt forbi kurva. Det er ikke dumt, for det er bedre å gå litt lang her, for det er nesten. Da har du utført kastet ditt litt mer, holdt jeg på å si. Ja, kan jeg være enig i den. Ja, det er godt. Forehand her er vel kanskje, ja, det er litt sketchy.
med tanke på den hazarden, men så, hvis den er flippy nok, så kan den jo... roadrunner, så ja. Det, da bør det være flippy nok. Ja, sklir bare gjennom treet der, og har en 5-6 meter putt. Publikum godkjenner. Ja. Det forstår jeg. Espen der kastet den rosa disken der mye. Ja. Jeg vil anta det er en FD. Jeg tror det er en FD, det er nok det. Han liker å kaste det, Espen. Skjenker den litt til høyre der og treffer tre. Da har Yngve mulighet her. Ja. Igjen da, det er en ganske kult hull. Veldig, det er litt sånn kult landskap, hvis han kaller det på sånn. Ja. Mye fine hull. Så Yngve har mulighet her. Vi har Joakim også, har jo like mye mulighet som Yngve. Han har det, og, men vil si Yngve svarer ganske greit da. Ja, det er et meget pent kast. Legger litt press nå, får til og med en follow flight. Det er helt nydelig å se på. Ja. Backhand her viser, ja, viser jo her at han har en ganske fin backhand nå. Ja, han har det. Vi har sett det på det coverage her, og har jo mange flippy disker til forehand sin, som han er ekstremt god på. Så han viser det med backhand også, at han er god på de flip-up kasta. Ja. Her er litt sånn vaffel, som vaffel, det vil Kjellberg sier. Ja. Kommer ikke helt clean ut. Han litt, blir nok litt presset av Yngve her. Ja. Legger seg bare opp til en bogey, eller garnet ja. Run, eller? Hva tenker vi da? Det så ut som en sånn halv run. Ja. Mer layup enn run, tror jeg. Ja, Kristoffer får dessverre, eller boomer putten. Ja. Mens Joakim setter den. Da er det plutselig litt mer jevnt igjen. Det var ikke de fire strokes, da var det plutselig bare ned til to. Nå er det to kast mellom Joakim, Joakim og Yngve og Yngve Espen. Og Espen, ja. Ja, og vi har to hull igjen, og de to hullene, det er mulig å ta kast her. Det er alltid mulig å ta kast. Ja. Som oftest i hvert fall. Hvis du acer de to siste hullene på en turnering, så ja. Henter du ofte kast. Ja, ikke sant. Du kan satse på at vi får det. Men det hadde vært ganske kult. Ja, for applaus her, Espen, jeg vet ikke. Ja. Kristoffer, setter bare ut. Hull 17, vil du ta det, Mats? Jeg kan ta det, ja. Det er par 4, 158 meter. Her har vi en hazard langs hele venstre siden, som er rimelig slem, egentlig. For hvis du først lander langt inn i hazarden, så er det vanskelig å komme seg ut. Ja. Og da kan du fort ta på deg 2-3 straffekast ekstra. Så har vi hazard langs hele venstre siden her også. Eller den kutter vel litt ned ved kurv, så går den rett ned bakken. Så... men så er det litt hazard bak kurva også. Så det er mye hazard. Men ellers så er vel hullet likt. Ja, det er oben rett frem her. Den er fjernet. Den er så hvis du går over gjæret, så går det helt fint. Da er det faktisk mulig å gå ganske langt. Ja, her er det er ikke noe stress å gå langt her. Nei, så da, for jeg skulle til å si at velske legge deg opp. Ja. Nei, men det er da du vil jo lande midt i fairway og ikke gå over gjæret. Men det er ikke noe problem. Det skal gå fint det. Yngvar, backhand. Ja, når man setter press på Espen for å gjøre det litt spennende her. Gå litt lavt da. Den er, var ikke akkurat dum da. Nei, den ligger veldig fint den. Fina, fina fra Kjølberg. Det er jo godkjent da på Stavanger ja, sandespråk. Når han får den så vet du, da har du gjort noe, vet du. Ja. Ja, her har vi Kristoffer. Nydelig flip-up-kast. Ja, helt perfekt. Der ligger du vel nesten på sweet spot, vil jeg si. Ja. Ja. Espen til slutt her. Ja, en høytlab-disk. Det er ikke dumt. Nei, det flyr de også. Ja, de pleier å gjøre det, som regel i hvert fall. Skal vi se om Espen får den til å fly? Ja, det vil jeg nok tro. Ja, det gjorde han. Og det ser ut som han får den til å fly ganske fint også. Han går litt for langt, rett og slett. Går ikke over gjerdet, men det er veldig... Ja, det er fint da. Ja, helt greit. Fint fra Kjølberg der også, men... Ja. Ja, high flip-up fra... Yngve, den så... Yngve, meget fint. Så ikke dum ut den. Ja. Har du en putt for birdie? Ja, han har det. Det er viktig. Nå i sluttfasen. Litt innenfor sirkelen, så setter press på Espen her.
Kristoffer tar fram forehand. Han har vist det, han har mye kraft i den forehand. Ja, han er en veldig god forehand. Han kicker litt ned, men der er det, der er hesteren sluttet. Ja. Så det er ikke noe problem der. Han har en birdie putt her nå. Joakim kaster utover jordbak her. Ja. Til vanlig ville det vært ganske skummelt, men ja, men takk på OB. Du kan jo, der ville han vært OB vanligvis. Ja. Men ligger nå, tror jeg han skal ligge helt greit. Du tror det er en grei åpning bort ved træret der. Ja da. Men jeg tror han kan spille seg gjennom. Espen går en MD3. Går vel kanskje for noe av den luka. Ja, han går litt breire på høyre siden der. Jeg vet ikke om han går for å være litt heldig, men den trodde jeg var på ei et øyeblikk. Åh, den skipper. Ja, den skipper hazard. Den skipper hazard, ja. Ja, den gjør det. Så det, nå er det plutselig veldig spennende. Oi, oi, oi. Joakim går heiseren. Han går ikke rett gjennom der. Men den heiseren er ganske godt gale. Ja, det er en del trær du kan treffe der, så godt beskyttet. Det er bedre enn norsk. Ja, ligger til en putta, det skal sies. Espen er for par. Ja, OB par. Veldig setter. Viktig putt. Oi, oi, oi. Det er sterk putt, altså. Han lar seg ikke påvirke av presset. Ja, det er veldig viktig putt. Ja, det er det. Joakim legger seg vel så ut som han runner den litt. Halvrun, ja. Fordi du ikke runner den for hardt der heller. Nei. Kristoffer blir lav. Ja. Så har vi Yngve her. Hvis han setter den. Åh, han gjør det, vet du. Det er noen viktig putt for Yngve. Da er det plutselig ganske jevnt igjen. Ja. Veldig viktig putt for Espen i stedet fall. Ta, har en stroke inn til siste hull. Ja, et kast før siste hull. Det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Tapper her inn, par, en kjip bogey på Joakim. Ja. Hull 18, par 3, 95 meter. Det er ganske identisk. Nei, det er det ikke i det hele tatt, Edvard. Nå må du se hvor kurve er. Det er rett frem med mye OB. Er det hassle OB? Det er en vanlig OB-øy. Vanlig OB-øy. Så her gjelder det egentlig bare å komme seg inn på øya, lande nærme kurv og sette putten for birdie. Ja, jeg er litt usikker på om det er en øy sånn helt teknisk sett, men det er i hvert fall det spilles som en OB da, vil jeg ha sagt. Yngve, den ser fin ut hvis den ikke flipper for mye da. Nå, den den gjør rett og slett det. Gjør. Den ligger OB, så nå kan Espen kan han spille safe, ja, for det er en drop zone. Ja. Hvis du går OB, så er det en drop zone som er, ja, slem, eller ja, 30 meter. 30, drøyt 30 meter unna. Ja. Vi ser Kristoffer her lander god. Mm. Espen kan få se hva han gjør. Han kaster mid. Han går ikke safe. Han går aggressivt på med en MD3. Og den fader litt mye. Og den går over den også, vet du. Spenning. Ja, det er rett og slett spennende. Er det, kommer det til å koste for Espen? Vi får se. Jo, Joakim her kaster mid også, men ja, tørner litt for mye på den, og ja. Sånn skjer alt, jeg på å si. Her er vi. Den vi regner med et run, men jeg vet ikke om jeg om han ga den et run der, eller hva han gjorde, men for det er langt unna at det, men det ser ut som at i hvert fall Espen bare spiller seg inn. Da skal han vel teorien ta seieren. Skal han vel ta seieren da? Joakim, litt sånn småkast her. Den må bare legge seg ned. Noden velger du ikke gjøre. Det er litt vått gress. Ja, det er mye mer skip. Ja. Her har vi faktisk bird look fra Kristoffer. Ja, det var ikke en dårlig run det der. Dobbel bogey putten til Joakim. Ser jo nå ut som at Espen tar seieren. Jeg husker på det tidspunktet her, så hadde de ført feil. Ja. I Pedigar og Matrix. Så vi trodde det lå an til playoff her. Men det gjorde det da ikke. Nei, det er uten å, nå røper jeg jo ingenting. Det ser ut som at jeg tror ikke det er noe å røpe lenger. Nei, det er jo ikke det. Espen tar jo seieren her nå. Men det sto faktisk en stund etter de var ferdige her og sjekket hva som var feil. Så det var spennende en god stund der faktisk. Men bogey på Yngve. Ja, vi ser de hadde samme som Espen, men der tar Espen seieren.
Det er derfor Apelsen Bakke her var litt sånn avventende og sånn. Du ser, du ser jo at de har kontroll. Gratulerer. Ja, de har kontroll. At, vet at det ble en litt sånn sur andreplass. Ja, dessverre. Det ble... Men i, ut fra hvordan omstendighetene med vær og sånn, hva synes jeg de spilte, spilte ganske greit. Bra. De spilte jo pluss, begge to, men det var ganske forventet etter det i hvert fall. Ser vi nytt navn på topp tre? Ja. Stian Sundnes. Ja, klatret seg opp. Minus 1, så han har spilt minus i det været. Han har vel det... Det var kanskje litt finere vær tidligere også. Ja, nå har ikke jeg... Ja, nei, jeg husker ikke, rett og slett. Nei, det er sånn to uker siden, så det blir... Ja. Vanskelig å huske. Mathias Jostal, han bare forsvant han fra leaderboardet. Og vi stopper å nevne Jostal. Nei, vi må jo nevne Jostal. Nå må vi stoppe å nevne Jostal. Han er... Ja, da vil vi avslutte videoen. Tusen takk for at dere så på. Gratulerer til Espen som vant. Ja, det vil si. Espen Arnsen, veldig god seier. Så blir det, vi kan jo røpe at det blir jo Sandnes Open neste år også. På Borgås. Ja, vi skal i hvert fall prøve på det. Hvis alt å gå etter planen. Ja. Tusen takk for at dere så på. Like, abonner, kommenter, del. Ha det fint. Så snakkes vi. Ha det. Snakes. Ha det.